God morgen. Jeg har sovet så utrolig godt i natt. Jeg tror jeg sovna før klokka 10 i går kveld. Og har sovet så utrolig godt, for jeg sov jo bare jeg tror det var 1,5 timer eller sånt som jeg fikk natt til mandag. For jeg fikk ikke sove, for jeg ligger og tenker på dette operasjonsgreiene hele tida. Men jeg fikk lufta meg ganske godt og snakka en del med Petter i går om det og bekymringer og sånne ting. Så da fikk jeg sove veldig godt i natt, i hvert fall. Så nå sitter jeg her og bare egentlig venter på at jeg skal kjøre hjem og hente Pia, for vi må på posten og hente en pakke. Og så skal jeg sende noen papirer til sykehuset. Og sende noen papirer til Nav. Så har litt sånn ærend å gjøre i dag. Og så kommer mamma og Petter på middag i kveld, og så skal vi også få filma noen videoer. Jeg tror kanskje at vi kommer til å klare å filme 3 av 4 videoer til bloggserien i februar i dag. Noe som er suverent. Jeg og Pia har vært veldig flinke den måneden her til å ligge godt foran med filminga og redigeringa og opplastninga og sånn. Altså det hele denne uka her er på en måte klar. Så alt det vi får gjort denne uka her, er bare videre igjen. Og det er det her vi håpa ved å gå ned til 5 videoer i uka istedenfor 7, er at vi kan hele tiden ligge foran, sånn at vi har tid til andre ting også. Vi rakk ikke fordi at vi hele tiden tenkte ok, vi må filme, vi må redigere, vi må ordne og styre. Men bare det å gå ned fra 7 til 5 videoer i uka, altså for det med vlogging er ikke noe problem, for det gjør vi i løpet av dagen, liksom, så det er ikke noe problem. Men bare det å gå ned fra 7 til 5 videoer, da, hvor mye lett det har blitt for oss. Og altså det er vår kanal vi velger helt sjøl, så det er ikke det at Men samtidig så er det her noe vi syns er såpass gøy, så det er noe vi har lyst til å holde på med. Så det er ikke noe vi har lyst til liksom Altså, om vi ikke hadde lagt ut en video en tirsdag, så hadde ikke det vært krise. For det er vår på en måte Det her er noe vi velger helt sjøl, alt jeg på å si. Men samtidig så føler vi jo Vi føler jo at vi har noe vi må At vi har mange vi skal forholde oss til, og det er veldig bra, da, for da holder vi oss litt i nakken og sånn. Så vi har i hvert fall merka det at det starter veldig bra, da. Vi får håpe vi klarer å holde det sånn i løpet av året også. Men det er jo det Det er som Pia sier, at på en vanlig det vi kaller YouTube-dag, så klarer vi å filme 8 videoer. Og det er da 1,5 uke med videoer. Så sånn sett så er det veldig greit. Så nå skal jeg snart kjøre. Jeg venter egentlig bare på å få melding av henne for å bekrefte at hun er våken. Så får vi se. God morgen. Jeg er på vei ut døra, for jeg og Guro må opp på posten en tur. Vi skal sende noen greier. Eller Guro skal sende noen greier, og så skal jeg hente en pakke. Jeg har noe på øyet. Og så skal vi i butikken og litt sånn. Huden min er så myk etter ansiktsmaska i går at I'm loving it. Så da går vi ut. Jeg tror det er kaldt. Ok, men hvor har jeg gjort av husnøkkelen nå, da? Jeg pleier alltid å legge den i lomma, men det gjorde jeg tydeligvis ikke når jeg kom hjem i går. Karret. Er det mulig? Jeg må lære meg det at jeg må legge ting på plass, ellers så finner jeg det ikke når jeg skal ha det. Resten er bare reklame. Så må jeg jo selvfølgelig ha the key again. Guro!
dukker opp og pakker. Kanskje det er boksene jeg og mamma har kjøpt på Wish. Det er én type bukser i hvert fall. Da er det sikkert buksa til mamma. Jeg tror det er min. Jeg tror det er mamma sin. Ja, så det er mamma eller Guro sin da, hvis man skal ha. Nei, men jeg tror det er mamma sin, for jeg tror ikke jeg har bestilt meg sånn bukse. Vi bestilte jo sånn der, litt sånn baggy sånn Ola-bukse, vet du. Ja. Men jeg tror ikke det var den, så jeg tror det er en bukse mamma har bestilt. Ja. Har du tenkt å dra ned til byen først, eller postkontoret først? Jeg tenkte til byen først, da. Ja. Den er grei. Så tar vi den andre på veien hjem. Yes. Jeg og kjæresten tok og var på litt sånn spontan shopping i går. Så jeg kjøpte den her på Tiger for å sjekke i bruken i en sånn Kitchen Gadget film. Filmvideo. Så kjøpte jeg på Clas Ohlson, så kjøpte jeg sånne zip-poser med røde. Og rød er frukt, ikke sant? Rød er frukt, ja. Så derfor så kjøpte jeg den. Så kjøpte jeg en ting til bursdaggaven til Kine, så den kan jeg ikke vise. Men så kjøpte jeg en ting til Pia. Den var fin! Som er en sånn nøkkelring. Og, wait for it. I also have one. Kult! Og den var det 70% på. Moro. 70% av 80. Det er ganske billig. I love it! Og så kjøpte jeg en sånn notatbok. Som kostet 20 kroner, som det står Think Big på, som jeg tenkte at... For vi trenger jo alltid notatbøker til å skrive opp videoideer og sånne ting. Ja. Så jeg kan jo ikke vise deg som det jeg kjøpte til Kine da, for det blir litt kjent. For Kine ser sikkert på vloggen. Det gjør hun sikkert. Yes, skal vi gå inn og se om vi finner noe spennende? Ja. Ja, jeg skal gå og legge på tomaten først. Ja. En liten oppdatering på neglene mine. Jeg... har så å si chippet på venstre hånda, så har det chippet på 3 av 5 fingre. Unnskyld. På venstre hånda så har det chippet på 2 av 5. Så jeg vet ikke helt hva jeg synes om den neglelakken her. Jeg kommer nok til å prøve en gang til bare kanskje bruke en base coat og en top coat når jeg prøver, men forløpig så er jeg ikke veldig imponert, folkens. Da har jeg andre som er mye bedre, altså. Jeg hang den på veska mi. Så er det 15 kroner for 13 kroner for linser. Det er stor pose, altså. Jeg spiller ikke, så er det linser. Altså, det er linser som er delt. Men det her er sånn som vi har brukt nå et par ganger. 17 kroner for 500 gram, det er ikke greit, ja. Ja, nå har det blitt mye lettere da. Det var funky frukt. Nei, grønnsak da. Og hva er det for noe? Karela. Åh, det er en karela, gul. Sliter du det? Ja. Hva var det vi snakket om at vi skulle prøve å lage med blomkål? Jeg tror det var at vi skulle prøve å fritere med gratinere. Skal vi lage sånn der... Men du kan ikke kjøpe deg en sånn paprika, sånn firepakke eller hva det er for deg, sånn mix. Vi skal ta en enkelt. 15 kroner, liksom. Hvem er det med 15 kroner? Er det så? Den her, ja. Ja. Eller var det sånn at du ville ha oransje? Neida, det spiller jo godt. Du har sikkert hørt en eller annen av de der YouTube-kokkene, eller en eller annen TV-kokk nevne det, tror du ikke det? Og det har jeg nettopp hørt. Ja. Er det det
det er noe smeltet smør når du tar bort den. Ja. Det er bare smørfettet på en måte. Hun som brukte det. Jo, så du på den siste videoen til Nerdy Nummies, når hun lagde sammen en annen, som hun lagde vegansk et eller annet. Var det hun som... Ja, hun brukte det i stedet for smør. Ok. Oi, gud, se på... Se på sweet and sour og mango-sauset. Mm. Altså, den hylla her er jo bare heaven. Yes, yes. Skulle vi takke deg sånn... Sånn, eller? Vi har i hvert fall to sitroner, tror jeg. Ja, kan vi kan bare kjøpe det når det begynner å bli tatt. Ja, for vi har en lime også. Så det er bare å dra tilbake hit. For jeg tror, hvis ikke... Jeg tror ikke det her er... Sånn... Jeg lurer på, kan vi kjøpe den her til Petter? Han liker sikkert den. Det gjør meg klart til det. Krydder, vet du. Her, oh, her har du masse av den der... Det er som vi liker. Oi gud, de har pineapple og kokosnøtt, hvis de bare hadde ikke hatt kokosnøtt. Bare pineapple, man tror? Ja. So true. Det ble litt handling på markedet i går. I går. Altså, markedet? Hvilket marked er det du har vært på? Det er der jeg må stå på andre siden, for dette var en dårlig vinkel. Ja, det er kalenderen fra... Ja, jeg tok med den her, for at i en sånn matinnkjøpsvideo, så hadde vi med om kalendret. Joker har den beste kalenderen hittil, for det er sånn ordentlig sånn kalender, og så får du en oppskrift hver måned. Yes, vi kjøpte bare rømme på Joker da. Pia kjøpte seg panda-kjeks. Den her har vi... Var det munchpack? Nei, vent da, hva heter den? Tokyo Treat-tingen, ja. Så den boksen vi hadde før. Men jeg har smakt dem før det. Ja, men dem er gode. Ja. Så kjøpte vi, det her har vi strengt hatt til Petter, men det er en av en chilisaus, hot and spicy. Yes. Han er så glad i sterke ting, så kjøpte vi. Gave fra meg. Vent litt, ja, nå skal jeg finne prisene på det her, for det er jo... Alt det vi kjøpte ble 159 kroner, og da kostet posen 1 kroner. Ja, og det er helt sykt. Den her tror jeg kostet 30 kroner. Ja, 30 kroner kostet den, og den panda-kjeksen kostet... 13 kroner, så kjøpte vi en pakke med vårrullark, er det det? Noen som har lyst til å se matlagingsvideo der vi lager vårruller, kanskje? Hva heter det her? Vårrulldeig. 25 kroner for 40 ark. Og så bruker du to ark vel på hver... Ja da. Ja, jeg mener jeg lærte det av Kristina at hun bruker dobbelt, at ikke det er... At du bare ikke tar en og en. Ok. Men det skal jeg, eller kanskje ikke. Kanskje nei, jeg tror du bare bruker en. Jeg må høre med Kristine. Kristine lager verdens beste vårruller. Det er jo hennes oppskrift vi bruker. Så kjøpte vi to ramen-nudler. De kostet 12 kroner per pakke. Så kjøpte vi også fire sånne her. De kostet 6 kroner per pakke. Og ja, nudler er ikke det sunneste, men det er jævlig kjapt å lage seg hvis du bare må ha en kjapt lønns og sånn. Pluss at vi bruker jo det her sammen med andre ting, at for eksempel hvis du skal lage deg wok, så kan du bruke det. Ramen kan du også bruke de. 13 kroner. Pluss at jeg synes ikke vi skal forsvare hva vi kjøper. Vi kjøper absolutt hva vi vil. Men man vet jo at kommentarene kan dukke opp, det er derfor jeg sier det. 13 kroner for 4 paprika. Superbillig. Så kjøpte jeg en med ingefær, den kostet 3,50. Altid bare greit å ha i kjøleskapet hvis man trenger. Så kjøpte vi tre pærer. Som jeg skal bruke som mellommåltid på jobb og sånt. De kostet 9,50. For alle tre? Mm. Det er billig. Og så gulrot, 1 kilo, 17 kroner. Woohoo! Så her har du da matinnkjøpet for i dag. Så putter vi kvitteringen oppi sammen med de andre kvitteringene med matprisene, hva heter det? Matinnkjøpet.
Da kan du putte noe der på putte kalenderen i fryseren, det kan du si. Nei. Hva syns dere om stua? Har vi ikke vært flinke? Vi må også få rydda ned julehuset da, og så må vi få kasta de brukte kalenderene, den fra Body Shop, så skal vi ikke kaste. Men vi har ikke fått pakka ned alt av julepynten. Det står her. Men jeg har fått tørka støv i hyllene. Jeg digger øverste hylla her. Unntatt at vi har ikke fått ramma inn tegningen enda da, så det må vi få gjort. Men, og så digger jeg selvfølgelig. Den skal ikke være sånn for at Disney-filmene skal synes, men jeg bare satte dem opp der så lenge. Og så har vi Guro og Pia-hylla. YouTube-hylla. YouTube-guro. Og jeg tror jeg kommer til å lage en video om de ansiktsmaskene her, for det er en som har sagt det. Så jeg fant ut det at første som sa meningen at jeg skulle gjøre som sa. Så da, det var en fin setning. Jeg vet. Første som sa ja, skal gjøre som sa. Eller første som sa, skal gjøre som sa. Men jeg har jo ikke vist frem den her, som jeg fikk i posten i dag. Den er kjøpt på eBay, og oh my god, it's the most beautiful thing ever. Altså, jeg og Guro sto og så på fargen i sted, og vi bare... Altså, det er så utrolig mange fine. Jeg liker Brown Sugar og Sequoia. Er det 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 står? De er veldig fine. Bark er veldig fin. Eggplant, kjempefin. Walnut, pecan, kjempefine. Cider er fin. Rust er veldig fin. Pink Bronze er også veldig fin, eller den tulle. Så jeg gleder meg til å filme sminkevideoer med den her. Det kommer, jeg skal helt klart gjøre det, og jeg kommer jo til å få mange fine videoer ut av den store paletten her. Det er helt sikkert. Så jeg tenkte jeg kunne lage en brun, en rosa, sånne type ting da. Så, I love it! Og den her har jeg ønsket meg veldig lenge. Og så har jeg kjøpt meg den. Yay! Da skal jeg leke meg litt på kjøkkenet. Jeg skal... jeg har kommet opp med en... Du skal inn i kjøleskapet som jeg fødte den her. Jeg har kommet opp med en cupcake-oppskrift sånn helt selv. Jeg har ikke sett på noen annen oppskrift. Jeg har bare tenkt... Altså, en basis-oppskrift er det jo alltid, for at i en cupcake så finner du liksom... Det er visse ting du finner i alle cupcakes, som jeg har tatt med her, men jeg har også slengt med... Et par ting som kanskje ikke er med i alle cupcakes. Kommer dessverre ikke til å vise dere den her nå, fordi at hvis det er sånn at den her funker og er god, så skal den... Har vi veldig lyst til å ha med den i kokeboka vi har lyst til å skrive, så da må vi spare noen hemmeligheter til senere. Hvis vi en dag skulle få gitt ut den boka, så hadde det vært greit at ikke alle oppskriftene lå ute på YouTube allerede. Men anyway... ja, det har gjort sånn. Jeg husker jo ikke... Er det smør og egg man pleier å vinne? Jeg tror det er noe du har lyst til å finne deg selv, eller hva du har lyst til å begynne med, og hvilken retning du har lyst til å ta deg. Nei, men det går ikke på hva, liksom... Altså, egentlig skal man drite i røykesfølgen, tror jeg, men... Dette er dine cupcakes, Guro. Da kan du gjøre akkurat som du. Ok. Score! Bare husk på hva du gjør og sånne ting som du får skrevet under. Det viktigste er å smushe støret, så det er litt sånn mykt før du putter opp i. I don't know. Don't know what I'm doing. At all. Skal jeg bruke den nye, eller den ganske nye, blå slikkepotten min? One cake at a time. Eller, når man lager cupcake, så lager man jo litt flere enn bare én da. Men, you get my drift. Hvis dere er som meg, så knekker jeg alltid egg i en liten separat bolle før jeg heller bollen, for at jeg... Ofte så får du med eggeskal, og det er mye lettere å pelle dem ut av en sånn bolle enn opp i bakebollen, hvor det kanskje er melk og
andre stash også. Ja, men det eneste er bare på en måte hvor mange det der lager, da. Ja, men det ser jeg jo nå. Ja. Men det er jo lett å liksom... Men skal du bare liksom på en måte røre inn de greiene for hånd, eller hva du tenkte? Nei, jeg hadde tenkt å ta det med maskinen. Må ikke du spise noe, da? Nei. Hvorfor jeg sier det, er for at vi har en reell følelse av hvor mange cupcakes det her gir. Mm-hmm. Ikke hvor mange det er først. Ja, det skal vel være 3/4 fullt eller noe, er det ikke det som er... Det ser jo ganske 3/4 fullt ut, den. Mm. Bare spare noen til mamma i morgen, da. Ja. Håper jeg de her blir gode, altså. Ja. Kanskje... Røra var jo god, altså. Hvis den skal ha noen indikasjon på hvordan selve cupcakesen blir, så... Nå er det litt lite den første i forhold til resten. Ok, da tar vi litt til oppi der. Og den kan du... Mm. Sånn. Mm. Og sånn. Mm. Ja, det var 6 cupcakes. Det ser ikke ut som jeg har tatt av røra engang. Ja, men det er jo bare positivt hvis du får mange av få holdt her på sin, eller av lite da. Jeg tror det ble riktig. Ok. Tenker vel at det kanskje blir en sånn 15 stykker eller noe sånt, ja. Ja. Tenker jeg. Mamma skulle jo egentlig komme på middag i dag, men hun har nettopp brukt en halvtime på å kjøre fra Refnes og til Nes, og det tar maks 10 minutter. For det er såpeglatt ute, det regner, det er kaldt, og det bare fryser med en gang. Jeg så på Facebook det at de hadde lagt ut... Jeg tror det var NRK Østfold jeg som hadde lagt ut sak og advarte folk mot å kjøre og sånne ting, fordi det er kjempeglatt. Og da tør hun ikke å ta sjansen på å kjøre ut igjen, så da tar vi middag i morgen i stedet, for da er hun på denne siden av byen, for da skal hun på personalmøte, og jeg jobber til 6, hun er på personalmøte til 7, så da går jo det greit. Da rekker vi bare å filme maten. Så da tar vi middagen i morgen i stedet. Men Petter kommer fortsatt i dag da. Ja, men det kan godt hende at det er ikke så ille. Det er ikke sikkert det er så ille å kjøre. Nei, mamma sa det at det var ikke så ille i byen i forhold til resten, måtte jeg på å si. Da ble det tyst. Ja. Filme før vi er borte. Jeg tok av den andre neglelakken, for den var ikke noe fin allerede nå, bare etter en dag. Så jeg har tatt på meg en ny. Dette er fra Barry M, som jeg kjøpte meg i London. Vi var der i november, og det er da Nail Paint, og det er Jelly High Shine, og det er i fargen Plum, hvis ikke jeg tar helt feil. Jopp, det var det. Den var en sånn mørk, mørk lilla, så den ser nesten litt svart ut, men det liker jeg jo, så det gjør ikke noe det. Så vi ser om den her er bedre enn den jeg hadde på meg i sted da. God natt, folkens. Nå går jeg og legger meg. Må jo redigere vloggen først, selvfølgelig. Men så skal jeg gå og legge meg. Vi sier bare tusen takk for at dere så på i dag. Takk for alle kommentarer. Og så håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen. Ha det!